Kjære venner, det en stor glede for meg å ønske dere hjertelig velkommen til Waterfront Ideas, og hjertelig velkommen til Munch-museet. Jeg synes alltid det veldig hyggelig å invitere folk inn i denne flotte salen vår med originalverk av Edvard Munch på veggene. Jeg synes også det veldig hyggelig å se så mange som har lyst til å være med på denne debatten. Det borger for en friskhet og et engasjement, håper jeg, så får vi se. Men i alle fall så har vi invitert i dag til et tema som burde engasjere de fleste av oss. Først vil jeg si at vi etablerte en debattserie i samarbeid med Deloitte. Og grunnen til det at vi ønsker å være relevant. Vi ønsker å være en del av samfunnsdebatten som kulturinstitusjon. Så ønsker vi å være med å påvirke samfunnet rundt oss, ikke bare gjennom det vi gjør på scenen og med kunsten vår, men også på andre måter. Og Deloitte på sin side har jo selvfølgelig da samme ambisjon om å være med å bidra til samfunnsutviklingen på en positiv måte. Vi har en redaksjonskomité som jobber sammen for å se på det som på en måte grunnideen her, og det jo ideer. Finns det ideer i dag som skyves under teppet, som ikke kommer fram? Det problemstilling vi bør diskutere grundigere? Så det bygger altså på da spørsmålet om nye ideer, ting som kan bevege ting. Og så bygger det selvfølgelig på relevante problemstillinger i samfunnet i dag. Og en av de jo nettopp dette at har vi demokratier som i stand til å løse de enorme utfordringene vi står overfor nå. Vi ser en radikalisering i Europa som bunner i hvert fall mye i en skepsis til etablissemanget, inklusivt kanskje også media. Og det jo da store utfordringer i forhold til sikkerhetspolitikken, i forhold til migrasjonsproblematikken, og i forhold til ikke minst da det å ta vare på vår natur og vår fremtid på en fornuftig måte. Store utfordringer krever kanskje andre strukturer og systemer enn det vi har i dag, og vi ser at de demokratiske samfunnene også strever med å løse disse enorme utfordringene. Hvordan skal vi klare det? Hvordan skal vi utvikle oss for å kunne få til løsninger på disse store utfordringene. I den redaksjonskomiteen som blant annet har funnet fram til den tematikken som en viktig start på dagens debatt, så sitter Kubasi Walid, så har vi Frode Vik Jensen fra Deloitte, Gitte Skilbred fra Munch-museet, Elisabeth Evjen fra Deloitte og meg selv fra Munch-museet, og ikke minst har vi Elisabeth Skarsbø Moen som i dag også debattleder. Da gjenstår det bare for meg å si hjertelig velkommen igjen. Kjære venner, utstillingen åpen etterpå for de som har lyst til å se Mapplethorpe plus Munch. Noen har kanskje lest om den, men i hvert fall så har det sjans for å se den i dag. Så kjære venner, ønsk Elisabeth Skarstein Moen hjertelig velkommen og lykke til. Tusen takk. Mange av oss som her nok spesielt politisk interesserte, og vi går om noen dagen og venter på fjerde sesong av House of Cards. Og denne maktpersonen Frank Underwood, som når jo alle dagens presidentkandidater i USA en høy gang. Et av de kjente sitatene fra han jo at demokratiet betydelig overvurdert. Og helt siden Aristoteles lanserte ideen, så har demokratiet vært diskutert. I dag har vi en forståelse av demokratiet som preget av en tenker som heter Michel Foucault i størst mulig i stor grad. Og han, for å gjøre det veldig kort og forenklet, så mente han at så var hans teori om makt, nemlig den at makt finnes i alle fellesskap der folk møtes, og den som utøver makt må også forvente å få en motmakt, en reaksjon. Men det at makt utøves overalt til enhver tid og i alle rom, det gjør også at makt og demokrati blir en mye vanskeligere og mer komplisert størrelse og øvelse enn det vi kanskje tenkte på det som før. Det den maktforståelsen og demokratiforståelsen vi har diskutert kanskje siden 60-tallet. Men så kommer digitaliseringen, og Don Tapscott, som en av nåtidens største tenkere, var i Oslo for en veke siden, og sa at digitalisering gjør at ungdommen trenger en ny sosial kontrakt med samfunnet, fordi at de neste generasjon ser ikke seg selv inn i det som vi kaller dagens demokrati, som fortsatt rimelig institusjonalisert. Neste generasjon jobber i nettverk på tvers av landegrenser og opplever seg som borgere som kan bo hvor som helst og jobbe hvor som helst til enhver tid. Men tilbake til Foucault. Han var opptatt av at ideer måtte oppleves, ikke bare leses. Og at vi måtte være til stede når det utspant seg og skjedde, og diskutere rundt om og ta stilling til for og imot ideer i vår egen tid. Og det det vi prøver å gjøre her i Waterfront Ideas.
I møte med store utfordringer da, som Stein var inne på, som migrasjon, klimakrise og terrortrussel, så virker det I dag som både overnasjonale demokratiske institusjoner og nasjonalstaten kommer til kort. Resultatet at vi som borgere, vi slutter å stemme og slutter å delta I det vi kaller demokrati. Og det skjer som et følge av at vi har mistet tillit til de som skal styre. Hvor demokratiet på vei hen da? Og hva slags demokrati får vi som resultat av det kan bestemme og kan styre? Til å innlede I dag så har vi fått professor Kjetil Jakobsen. Han kommer snart med en bok om ytringsfrihetens historie. Vi skal også inn på ytringsfrihet og offentlighet selvfølgelig I den debatt som denne. Det blir også anledning for alle som her til stede og de som følger med på livestreamen til å delta I debatten. Og komme med spørsmål underveis. Selvfølgelig noe annet skulle mangle I en debatt om demokrati. Vær så god, Kjetil Jakobsen. Ja, tusen takk Elisabeth. Og så hyggelig at dere så mange som har møtt frem I dag for å løse verdens problemer sammen med oss. Vi skal diskutere EUs, den europeiske unions problemer og våre institusjoners manglende evne til å håndtere flyktningekrise, klima, terror og fordeling. Ny kosmopolitisme, nytt verdensborgerskap eller tilbake til nasjonalstaten. Arrangøren spør etter et demokrati som kan møte vårtids utfordringer og nevne som utfordringer klimakrisen, terrortrussel og flyktningekrise. Etter nattas valgresultat I New Hampshire vil jeg legge til fordelingskrise. Sosialisten Bernie Sanders seiler opp som en av favorittene til å bli USAs neste president, båret fram av Occupy Wall Street, den sterkeste sosiale protestbevegelsen I USA de siste 10 årene. Nasjonalstatene misslykkes I å skattlegge de store konsernene og de rikeste individene nå I globaliseringens og digitaliseringens tidsalder. De små fiskene går I skattegarnet, mens de store svømmer fritt på det åpne hav. De sosiale forskjellene veks både I USA og Europa. 1990-tallets sosialliberal eller høyre sosialdemokratiske konsensus Clinton, Blair, Schröder, Stoltenberg-modellen raktne. Den utfordres fra høyre av populisme, høyre radikalisme og religiøs fundamentalisme, men også av neososialister som Sanders og Jeremy Corbyn. Et vanlig svar blant progressive mennesker har vært at disse utfordringene, miljø, terror, migrasjon og fordeling, sprenger nasjonalstatens rammer, og at man må håpe på overnasjonale organisasjoner. EU har vært og internasjonalistenes håp I vår verdensdel, men lykkes dårlig på disse områdene for tiden. Skatteparadisene består også I Europa. I Frankrike, det kanskje det eldste demokratiet I Europa, hersker unntakstilstand, stilt overfor terrortrusselen. EU har ikke lyktes I å takle flyktningekrisen på noen god måte. På miljøområdet går det langsomt. Så melder spørsmålet seg, Går det en vei tilbake til de nasjonale løsningene nå I globaliseringens og digitaliseringens tidsalder? Jeg vil svare med et lite tilbakeblikk til 1997, da den norske statsministeren Torbjørn Jagland presenterte sin visjon om fremtidens informasjonssamfunn med den berømte metaforen om det norske hus. Dette skulle, ble det sagt, ligge I en europeisk gate I den globale landsbyen. Det siste et begrep som ble utviklet av den kanadiske filosofen Marshall McLuhan. I likhet med de fleste som bruker dette begrepet, var nok Jagland ukjent med at «the global village» hos McLuhan ikke betegner noen utopi. Etter hvert som sansene våre, hørselen, syne, følelsen har flyttet ut av oss, og inn I de elektroniske mediene har storebror flyttet inn, skriver McLuhan I The Gutenberg Galaxy fra 1962. Med mindre vi oss bevisst denne dynamikken, vil vi leve I panikkartet skrekk, terror, slik det sømmer seg I en liten verden av stammetrommer, fullstendig gjensidig avhengighet og en ovenfra
pålagt sameksistens. Dette var McLuhans globale landsby, en krumpet verden, en krympet verden uten grenser, der alt gjensidig avhengig og stammetrommene runger. En mulig lesning av McLuhan at det globale landsbymennesket må lære seg til å tenke som et globalt storbymenneske. Altså den terror- og angstherjede pregede globale landsbyen må bygges om i en organisert global metropol, befolket av mennesker som har hva den ghanesiske filosofen Kwame Appia kaller en kosmopolitisk etikk, det vil si en evne til å leve og handle sammen med fremmede, også med mennesker som man ikke har noe særlig til felles med, og som man forstår lite av. Dette gjør vi hele tiden i storbyer som Oslo. Den kosmopolitiske idétraditionen handler blant annet om problemløsning mellom personer og grupper som savner et felles verdigrundlag og har begrenset forståelse for hverandres erfaringshorisonter. Den ghanesiske filosofen understreker at samtalen har verdi selv om man ikke når noen form for konsensus, og at uenighet ikke behøver å føre til konflikt. Substansiell enighet er ikke nødvendig. Appia viser med eksempler hvordan den grunnleggende høfligheten som må til for at samtalen mellom fremmede skal være mulig, synes å finnes i alle kulturer. Landsbymennesket som misliker flyten, porøsiteten, alletings avhengighet av alt, kan prøve å gjenreise murene. Han vil ønske å skape en by, liksom alle den man finner noen eksempler på, særlig på det amerikanske kontinentet, der de rike bor i gated communities, bak murer, og de fattige i no-go zones, ghettoer og favelaer, hinsides all myndighet. Den globale storbyen stykkes opp i avgrensede, inngjærede, homogene landsbyer. I noen sammenhenger kan det være riktig å skjerpe grensevernet. Det kan under gitt omstendighet være riktig å stenge av på Storskog og Svinesund, Lesbos og Lampedusa. Men det er ingen varig løsning på den globale storbyens utfordringer. Hva er gode løsninger? Aller først må man være oppmerksom på at det er oppnådd veldig mye når det gjelder overnasjonal styring. I og med at offentlighet og demokratiene i stor grad er nasjonale, har man et inntrykk av at der nasjonalstaten slutter, hersker kaos. Men det stemmer ikke. Statene er, siden Versailles-traktaten ble inngått i 1919, langsomt men sikkert blitt vevd inn i et omfattende overnasjonalt retts- og normsystem. Min test i forhold til mine studenter er å be dem forklare utbruddet av Første verdenskrig. Det er nemlig umulig for moderne mennesker. Det er uforståelig for dagens mennesker at europeiske statsledere i 1914 kunne se på krig mellom stormakter som et egnet middel til å vinne ære, landområder, kolonier. Versailles-traktaten i 1919 betød gjennombruddet for et nytt paradigme i internasjonal politikk som vi fortsatt lever innenfor. Altså det som var normal realpolitikk i 1914, krig for å vinne land, kolonier og ære, det er fascisme i 1935. Krig som politisk virkemiddel ble erklært ulovlig av Versailles-traktaten, noe som ble stadfestet med FN-pakten i 1945. Nesten alle kriger de siste 50 årene er enten borgerkriger eller kriger der stater utfordres av terrororganisasjoner som Al-Qaida. Vi har faktisk fått evig fred i Immanuel Kants forstand. Kant har seiret over Clausewitz. Der staten går i oppløsning kan det fortsatt bli krig, men krigen er ikke lenger en del av statenes verktøykasse for å sortere ut sine mellomværender. Dette gjelder ikke bare Europa, men også i Afrika, Latinamerika og Asia. For det andre er det utviklet et omfattende system for internasjonal og overnasjonal rett. Domstolene i Strasbourg og Haag dømmer ikke bare mellom stater, men mellom individer. Som et lite land har Norge tjent enormt på verdensrettens framvekst. Norge ville neppe hatt oljerikdommene om de ikke var garantert av internasjonal rett. Stormaktene ville tatt dem. For det tredje foregår det utrolig mye overnasjonal styring innenfor områder som IKT, samferdsel, fortidsminnevern,
helsearbeid, vaksinering, miljøstandarder. Man kom nå faktisk fram til en klimaavtale i Paris nå i vinter. Innta internett som eksempel, det som nasjonalstatene skulle styre internett, hadde det blitt stengt. Mye global styring utøves av utenomstatlige organisasjoner. Et eksempel kan være idretten. Problemet er naturligvis hvem som passer på at slike globale sivile aktører som FIFA og IOC er lovlydige, og hva slags lov de skal lyde. Næringsliv og teknologi, finn og kunst kunne vi nevne siden vi er her, finn praktiske overnasjonale løsninger. Den manglende konstitusjonaliseringen av den globale styringen som faktisk foregår, altså mangelen på demokratisk eller underskuddet på demokratisk og juridisk formalisering, gir imidlertid konspirasjonsteoretikerne gode vilkår. Det kanskje viktigste positive effekten man åpner ved å demokratisere den globale styringen som allerede pågår, er at man skaper globale offentligheter, noe som er særlig viktig i nettets og de sosiale medienes tidsalder. Disse har dessverre en struktur som lett kan fremme konspirasjonsteorier. Og det nye er jo nå at ekokammerene dessverre har arméer, som Daesh, den såkalte islamske staten. Oppsummeringsvis, den store konfliktlinja i verden, i dag og etter min mening som historiker helt siden Woodrow Wilson la fram sine 14 punkter i januar 1918, går mellom kosmopolitene som innser at vi lever i en global storby som krever globale løsninger, på den ene siden altså, og på den andre siden de som vil bygge murer i storbyen og gjenetablere homogene nabolag og ghettoer. De siste kan være islamister eller nasjonalister. Man kan være misfornøyd med de overnasjonale institusjonene vi har, det er også, men etter min mening så går det ingen fornuftig og heller ingen farbar vei tilbake til den typen nasjonal orden som man hadde før Versailles-traktaten. Takk. Takk skal du ha. Vi skal snart ta tak i noe av påstandene dere, men vi skal få panelet på plass. Ytterst her har vi Pål Frisvold. Han er i, fordi han også har skrevet en bok som heter Mot Europa, om, han har blitt mest om Norges berøringsangst med EU, og du har også vært leder av Europabevegelsen, og jobber i dag som rådgiver for selskap og organisasjoner som vil ha innflytelse i EU. Så du den praktiske politikeren på bakken, tenker vi. Janne Holland-Matlare, professor i internasjonal politikk på Universitetet i Oslo, og Ulf Sveidrup, direktør ved NUPI. Men vi skal ikke begynne med noen av de som sitter i panelet, vi skal begynne demokratisk i salen, for vi har invitert Halvor Kjønn, tidligere journalistkollega fra Aftenposten, til å si noe om, du skrev nylig en kronikk i Dag og Tid som har fått mye oppmerksomhet. Og i den kronikken så påstår du, i motsetning til Jakobsen, at veien går nettopp tilbake til nasjonalstaten. Og hvorfor mener du det? Ja, Lisbeth, tusen takk for innbydelsen til å komme hit. Først bare en ting som Kjetil Jakobsen sa, som jeg gjerne vil gripe fatt i, hvis jeg kan gjøre det. Ikke veldig langt, men... Nei, ikke langt. Han sa det at krig er ikke lenger en del av de redskapene som statene har i sin verktøykasse. Og der kan jeg ikke være mer uenig. Det har vi jo sett, altså kontinuerlig, så ser vi jo hvordan krig er et redskap i de ulike, i hendene på de ulike beslutningstakerne, jamfør det som skjedde på Krim, jamfør det som har skjedd i altså Daesh, i den islamske, såkalt islamske stat, jamfør det som nå skjer i Syria, hvor Putin er ferdig med å skape helt andre realiteter på bakken og i Midtøsten, ved hjelp av helt håndfast militær innsats. Jeg mener det at den siste tids utvikling, og jeg synes den siste tids utvikling er veldig trist, men den har nettopp bevist det at forsøket på å skape en overnasjonal federasjon i Europa,
den mislykkes fordi at man tømte nasjonalstaten for makt, og så klarte man ikke å overføre den tilsvarende makten til federasjonen, altså EU, og så da EU ved det første svære prøven man blir stilt overfor, nemlig migrasjonskrisa, ikke i stand til å håndtere de utfordringene de har fått, og vi ser da dagens tilstand, som kan potensielt sett er veldig farlig, både for Midtøsten og for Europa. Sånn at EU er nødt til å omforme seg på en eller annen alvorlig måte. Hvordan det skal skje, det gjenstår å se, men at det kommer til å skje, det tror jeg er helt sikkert. Og du mener at svaret er nasjonalstaten? Jeg er jo også historiker da, og jeg mener jo det at nasjonalstaten har jo fungert veldig godt. Den europeiske nasjonalstat har fungert veldig godt, fordi at uten utviklingen av den europeiske nasjonalstat, så hadde demokratiet ikke oppstått. Demokratiet har oppstått innenfor rammen av den europeiske nasjonalstaten, der man har en samlet offentlighet, der man har en mer eller mindre en kultur hvor man skjønner hverandre, der man kan snakke sammen, og der man har felles interesse av å betale skatt. Ikke minst. Og det har da kun vært i den europeiske nasjonalstaten at dette har vist seg virkelig vellykket. Jeg tror det at veldig mye av årsaken til de problemene vi er oppe i dag, det er det at nasjonalstaten i Europa ble tømt for makt, og at vi kan i hvert fall delvis løse en del av de problemene vi står i ved å tilbakeføre makt til nasjonalstaten. Og så må vi selvfølgelig passe på at disse nasjonalstatene ikke går i halsen på hverandre som de gjorde i første og andre verdenskrig. Derfor trengs ikke EU, men EF, det europeiske fellesskap, etter min mening. Vi har hørt en historiker og en idehistoriker her nå. Nei, du får ikke bestemme. Det er mange som vil ordet. Jeg tenkte jeg skal gå til deg, Ulf, først. Fordi at du har en institusjonell tilnærming til tingene som statsviter, vil jeg tro. Og spørsmålet er dette her bare sentimentalitet og et ønske om å komme tilbake til noe som er mer kjent enn det kaoset som vi kanskje opplever i dag, men som vi likevel må gjennom? Hva tenker du? Jeg tenker at det er et veldig stort tema for en debatt, det som er her. Så jeg må prøve å rydde litt i den. Det første så tror jeg at det er ikke noe motsetning, det blir feil, det Kjetil Jakobsen tar opp, men at det er et motsetning mellom det overnasjonale og nasjonale. Så poenget er at det overnasjonale i Europa for eksempel har vokst på toppen av det nasjonale. En av de kjente historikerne om europeisk integrasjonshistorie, den boka heter The European Rescue of the Nation State. Det er europeiske nasjonalstater som lå med knukket rygg og moralsk legitimitet fullstendig knust etter 2. verdenskrig, hvor europeisk integrasjon bidro både til å gjenreise statene, men samtidig sikre det finansielle grunnlaget for velferdsstatene. Så det er det første. Og så er jeg uenig i det kjønn sier også. Og så er jeg helt enig i at det er klart det er stor spenning, og det er ikke noe tvil om at det har vært godt dokumentert, og alle har vært klare over det i lang tid, at det er spenning mellom på ene siden integrasjon, som svekker nasjonalstatenes evne til å løse problemer, og samtidig at man har vært uvillig til å skape en virkelig reell europeisk integrasjon. Og dette står i en spenningsforhold, og vi har sett i eurokrisen, vi har sett i alle mulige situasjoner, hvor er styrkeforholdet, og hvordan det går den. Så langt i europeisk integrasjonshistorie, så har alle prosesser gått i retning av mer integrasjon. Jeg har ikke sett ett område egentlig, der integrasjonen har blitt vesentlig reversert. Kanskje står vi ved en sånn instans nå, og det kommer til å skje. Men jeg vil si at det er langt fra gitt på en måte, og det er veldig vanskelig å tenke seg at man skal delegere myndighet tilbake til nasjonalstater i dag, for hva er nasjonalstater? Ja, Janne, kanskje du sier noe om det? De er på en måte transformert. Jeg bryter litt, for Janne, du har jo ment noe om det, at nasjonalstaten er kanskje like stor krise når det gjelder tillit i befolkningen som det overnasjonale organet har. Altså det er jo lett her å gå seg veldig vill i begrepene, altså, fordi at det er ikke sånn enten eller, og det er ikke en nasjon som man kan si her er den norske nasjonen og statisk. En moderne nasjonalstat består jo av et multinasjonalt fellesskap.
Og det er jo, du må jo da ha nok felles til at man faktisk betaler skatt og avtjener verneplikt som man har i noen stater som den norske. Og jeg vil kanskje begynne analysen ved å si at det, EUs makt har aldri vært fysisk, regulativ, politimessig, sikkerhetsmessig. EUs makt har vært deregulerende. Så man har forutsatt at det ikke er store sikkerhetspolitiske problemer i Europa for å kunne ha denne avreguleringen, dereguleringen. Og det har jo NATO sørget av for denne sikkerhetspolitiske garantien i hele tiden EU har eksistert. Og man har hatt, ikke hatt store migrasjonsutfordringer, sånn som vi har i øyeblikket. Og det er jo nå når vi da får denne type sikkerhetsproblematikk opp, fordi at fakta er slik, ikke fordi noen har ønsket det, da ser vi jo at EU har ikke de virkemidlene. Men det har EU altså ikke fått fra statene. Så statene kan jo til enhver tid trekke tilbake på en måte fullmakter til EU i realiteten. Britene kan jo diktere ganske mye nå fordi at de truer med å gå ut. Så til syvende og sist så er det jo, når det er liksom krisetider, sånn som nå, så er det jo den demokratiske prosess i nasjonalstaten som bestemmer. Man kan, det er ingen i Brussel som kan på en måte snakke frem realiteter som ikke finnes. Men når det er normal politisk fred på en måte, fred og stillhet, så fungerer jo denne delegasjonen til EU med avregulering og åpne grenser. Nå er det et øyeblikk i historien hvor grensekontrollen er nødvendig igjen, og da må nasjonalstatene sannsynligvis gjøre den jobben, fordi EU har jo ikke svære arméer av politifolk, de har ikke grensekontroller, de har ikke vedtatt politikk som har legitimitet på det feltet. Så jeg tror vi er ikke sånn som Jakobsen sier, det er ikke de som vil bygge murer versus globalistene. Vi lever i en global virkelighet på teknologisiden, internett, all kommunikasjon er real time, og det fører jo ofte da til mer konflikter og problemer, fordi at er du nede i Afrika så vet du hva som skjer i svensk velferdsstat. Er du terrorist, så får du effekt i Sverige av det du gjør mot den svenske i Irak. Ikke sant? Altså det vi kan kalle globaliseringens skyggesider er en del av globaliseringen like mye som de positive sidene. Og dette er mye vanskeligere å håndtere. Man kan si gjensidig avhengighet mellom, la oss si, Russland og Europa på gass. Hvem er det som har fordelen av det? Hvem har the upper hand? Er det russerne som kan skru av kranene, eller er det vi som betaler for gassen? Ikke sant? En gjensidig avhengighet kan føre til mye mer konflikt og krig enn at man har mindre avhengighet. Så globaliseringen er ikke et fredsprosjekt per se. Og her vil jeg jo arrestere denne hypotesen eller konklusjonen du kom med om at krig er avskaffet. Det er den jo slett ikke. Det er jo krig på krig mellom stater i Midtøsten, i Kaukasus, nå mellom Russland og Ukraina og Krim, og vi har hatt Balkankrigene i Europa for ikke veldig lenge siden. Så altså, sikkerhetspolitikken har vært løst i Vesteuropa, også garantert gjennom NATO, i lang, lang tid, men Vesteuropa er jo unntaket i verden. Så realpolitikkens realitet har vært der hele tiden i andre regioner, og har aldri vært, på en måte, ikke vært sånn at stormaktspolitikk har vært avskaffet for godt fordi vi har hatt en FN-pakt. Kjetil Jakobsen, nå rister du veldig på det her, så må du få ordet. Jeg bare svarer helt kort på akkurat dette her med at vi ikke har evig fred i kans forstand, at, det fortsatt, at krigen fortsatt er en del av statens verktøykasse. Ja, jeg sa at altså, krig opptrer i forbindelse med borgerkriger, ikke sant? Sånn som jo Jugoslavia, da Jugoslavia gikk i oppløsning og man fikk borgerkrig. Og, det er et veldig viktig faktum at Putin ikke gjør sånn som Tsar Nikolai ville gjort i 1914, ikke sant? Eller sånn å bare erklære krig mot nabostaten når han vil ha Krimhalvøya, ikke sant? Men han kamuflerer det som en borgerkrig. Altså det er liksom, det ligger en veldig sånn, det ligger en veldig høy kostnad i hvert fall, hvis en stat skal gå til krig mot en annen stat i dag. Altså det,
det vil man liksom I praksis ikke se. Men det så viktig da, hva du kaller det, hvis det I realiteten krig? Jo, det veldig viktig hva man kaller det. Altså, ordene ord veldig viktig I politikk. Politikk handler jo egentlig om ord. Og det, og, altså, regulær, det at regulær krig mellom stater I praksis, jeg vil ikke kalle krigen på Jugoslavia, altså krig mellom stater, det var en borgerkrig. Det vil jeg kalle, det et ekstremt viktig historisk faktum, at den, det som var den vanlige formen for krig før 1914 har så å si forsvunnet. Og så at når det gjelder dette her med, at nasjonalstaten bra, demokratiet fungerer, bare et litt idehistorisk innspill her. Altså Jean-Jacques Rousseau, som var den som som formulerte ideen om den moderne nasjonalstaten. Han også den første som sette frem en konsistent visjon av den europeiske union. Så for han henger de tingene sammen. Altså man skal ha nasjonalstater, men så må man også løse blant annet sikkerhetsproblemer, og da må man ha en federasjon. Men Ulf, du var litt opptatt av å rydde, så la oss prøve å fortsette på den øvelsen der. Fordi at du har vært opptatt av det siste I dine kronikker, at altså, hvilket nivå burde beslutningen ligge på ideelt sett? Så for at vi skulle kunne løse det best mulig da, demokratisk. Og det mulig for oss å få det til I dag? Hvis du, altså, hva ville vært det ideelle? Det folk har ulike politiske syn på det. Men sant, jeg tror man smart å tenke om demokrati på hvertfall to måter. Det ene jo som en mekanisme for å løse problem. Og det andre jo som en mekanisme for å håndtere konflikt. Og det som det sentrale at det finnes mange transnasjonale eller globale problem som ofte krever mer transnasjonale, globale problemløsningsmekanismer. Noen av disse har vært inne på klima, terror, migrasjon, etc. Global finansregulering. Og så har du jo andre ting som hvis man tenker om et system for å levere velferd, så kommer jo fort spørsmålet om hvor skal man trekke grenser om hvem som skal være med I dette velferdssamfunnet. Og det trenger ikke å være det samme. Sant? Og dette jo formen, liksom, hvordan skal vi lage effektive problemløsningsmekanismer, og hvordan skal vi håndtere konflikter rundt fordeling I samfunnet. Dette tror jeg det sentrale. Det kan være en ting før vi går inn I en sånn uendelig dyp depresjon om hvor ille det I vår del av verden. Altså, poenget må jo være at de siste par årene så har vi sett fremvøkst av såkalt emerging economies. Og det har gjort at mange har reist spørsmål om demokrati fordi at vekstraten og andre ting har vært høyere I ikke-demokrati. Altså Kina, Russland, noen andre. Men det vi har sett de siste par årene, samtidig med at demokratikritikken blitt sterkere I USA og Europa, så har vi sett at vekstraten I disse ikke-demokratiene har jo avtatt. Og det ser mye verre ut, vil jeg si, I de aller fleste områdene av verden som ikke styrt av demokratiske regimer. Men vi ser jo at for eksempel land I Afrika like så godt diskuterer å bruke kinesisk modell for å skape vekst før de skaper demokrati eventuelt. Så det ikke nødvendigvis sånn at demokrati noe forbilde, den eneste svaret på hvordan du skal løse samfunnsutfordringer. Nei, men altså, klart at det som skjer I verden tror jeg at de aller fleste vil si at demokrati en fantastisk styresform, mye bedre enn de aller fleste andre. Men samtidig har man erfart at overgangen fra et eller annet kvasi-autoritært regime til demokrati veldig risikabelt. Og da spørsmålet hvor mye og hvordan skal man sikre en transisjon fra et autoritært regime eller kvasi-autoritært eller halvdemokratisk til fulldemokrati. Og da tror jeg mange eliter ser at den risikoen så stor at de velger å la være. Jeg vil tippe faktisk at, uten at ekspert, men jeg vil tippe at regimen I Kina vil foretrekke et demokrati hvis de visste at dette kunne føres på en stabil måte. Men tilbake til oss og I Europa. Paul, hva synes du om disse teoretikere har oss til å komme med? Det sånn det ser ut? Ja, jeg synes at historieprofessoren gjorde en veldig god jobb for å få fokus på at det europeiske samarbeidet, det ikke bare om de flyene som detter ned, men det også en del fly som fungerer veldig bra, som tar over lander og gjør at økonomien og samfunnet vårt. Men derimot, når jeg hørte Halvor Kjønn, så må jeg få lov til å si at da får jeg plutselig en sånn sterk forståelse at det noe riktig at vi tar debatten til Munch-museet.
fordi at den generelle norske holdningen til EU-prosjektet vel omtrent som Munchs mest kjente bilde, Skriket. Ikke sant? Det tortur, ondskapens torturkammer. Og jeg blir veldig provosert av at man tror at fordi at vi har gått inn i et institutionellt samarbeid, som veldig godt forklart av mine medpanelister her, så skal vi på en måte løse alle de problemene. Men de problemene som vi kjemper med i dag, som vi veldig godt forklart her, de jo et resultat i stor grad av globalisering, men også av europeisering. Altså vi har jo, det ikke bare teknologi og helse og klima og sånne ting hvor Europa har vært viktig, men det langt andre, mye vanskeligere ting. Sånn som migration, sånn som Schengen, sånn som Dublin, som vi ikke har hatt tidligere. Det kanskje litt tidlig å ta frem den debatten, Elisabeth. Nei. Men hvis jeg kan avslutte og bare si at, hva EU i dag da, hvis vi ser bort fra det Munch-bildet? Jo, i dag selvfølgelig EU et rettssystem, et forvaltningsplan, hvor vi har alle disse standardiseringene og tekniske samarbeidsformene. Men det blitt noe helt annet i det siste. Det blitt en politisk arena. Ikke sant? I dag våknet vi til Sanders og Trump, og Sanders sier «This is a message against Washington to Wall Street». Ikke sant? Og det jo på en måte veldig mye av den samme reaksjonen som vi har her hjemme, mot Brussel, mot det sentraliserte. Slik at vi har kanskje blitt sånn litt amerikanisert. Fordi vi har blitt plutselig en del av en europeisk politisk virkelighet. Og den noe vi må være veldig, vi må være opptatt av at vi må kunne diskutere europeisk politikk uten å hele tiden kidnappe disse dårlige nyhetene til å rakke ned på samarbeidet i sin helhet. Da snakker vi om migrasjon i dette tilfellet. Det det som nå knytter oss inn i den europeiske debatten. Mm. Ja. Janne, du hadde en replikk. Ja, jeg tror at vi, for det første kan vi jo bare slå fast at denne, kan man si, soft power attraction of the EU av Europa. Hvorfor vil alle til Europa? Det jo fordi at man foretrekker det i forhold til der man kommer fra. Sånn at dette jo bare et bevis på at EUs land eller Europas land da suksess, fordi man har en attraksjonskraft, soft power, som uten parallell noe annet sted, kanskje USA. Ikke sant? Folk reiser ikke, studenter reiser ikke i hundretusentall til Moskva. Sant? De reiser til London, eller til, kanskje til Washington eller New York. Så altså, dette jo det åpne, liberale samfunn med på en måte alt man kan ønske seg av kultur og så videre. Så det jo da at EUs politikk som du også sier, ikke sant? Den jo basert på en delegasjon, en villet utvikling av medlemsstaten, og vi jo med på lasses, vi jo integrert like mye som andre land, mer enn andre land faktisk, hvis du ser på britene på noen felt. Og det jo fordi at vi har kunnet forutsette at sikkerhetsproblematikk ikke viktig lenger, og at det ikke store migrasjonsbølger. Og EUs Dublin, som du begynte å snakke om nå, denne avtalen som unik, at du kan altså komme inn i ett land, og så kan du, når du kommer inn i Europa, så du kommet inn i Europa, og så hvis du da skal søke asyl, så skal du registreres der du kommer inn. Denne Schengen- og Dublin-kombinasjonen forutsetter jo da en grensekontroll i Hellas, i Italia, i Spania, på Storskog, yttergrensene. Og slik har det vært, slik har det skullet være i over 20 år nå. I faktisk 21 år så har EUs medlemsland hatt plikt til å patruljere, kontrollere og registrere på den grensen. Og vi har gjort det på Storskog, men de andre grekerne og så videre gjør det ikke den dag i dag. Så det jo ikke EUs feil, det medlemsland som ikke har gjort det de skulle. Og det har ikke vært så farlig, for det har bare kommet en del inn i Italia. Italienerne har skreket om dette i flere år, men ingen har hørt på dem. Ikke tysker og ikke noen andre.
Nå som det så store mengder, så dette et akutt problem. Så dette ikke et problem ved EU som sådan, men det altså at man ikke har tenkt at dette skulle oppstå. Og i dette valget mellom, altså det som følger av en diskusjon om migrasjon, jo da, som du har vært inne på tidligere, hva med det som skal være med i det fellesskapet som da eventuelt blir skapt som følge av migrasjon. Alle disse som kommer hit, og som ikke nødvendigvis har oppslutning til disse her liberale åpne ideene som du nevner. Og der mener du at politikerne i nasjonalstaten i ferd med å få litt panikk, og det går store feil. Det noe med, vi kaller det first order concerns, og det sikkerhet på bakken, på territoriet. Og så nummer to økonomi, at du har nok til å klare deg. Og det jo første ordens problemer i en nasjonalstat. Vi betaler en skatt for vi skal ha sikkerhet, og vi skal ha en viss velferdsstat. Så det en samfunnskontrakt. Og hvis ikke de to, hvor sikkerhet kommer aller først nødvendigvis, hvis ikke det i orden, så alt annet i uorden. Men det jo der jeg mener vi nå, at en nasjonalstat, når det kommer til stykket, så det den norske staten vi ser til for sikkerhet på territoriet, og for oss selv, og for økonomien vår. Og så kommer alt det andre i tillegg som vi kan se til Brussel for, som vi har delegert på en måte. Og da det jo selvsagt at våre politikere har sin første plikt i overfor egne borgere. Men hvor da, altså det så slik at vi må velge mellom sikkerhet og velferd, Ulf? Ja, jeg kan komme tilbake, men la meg si en ting først om den migrasjonstingen. Altså, synes jeg, pass på at vi ikke gjør det helt feil, altså sånn som i europeiske debatt i dag, så mange som sier at det Angela Merkel som hovedårsaken til migrasjonsproblemet. Eller at det EU som har årsaken. Altså, hovedårsaken til migrasjonsproblemet skyldes ustabilitet i Europas nærområder, voldsom krig i Syria. Europa belastet ganske ille, men belastningen mye større på Tyrkia, Jordan, Libanon og andre. Ja, og vi prøver nå å dytte problemene ned igjen dit, ikke sant? Nei, altså problemene kommer derfra. Ja, men så prøver vi. Og så skaper de noen små følgeproblemer for oss. Og klart, så vi må få den proporsjonen riktig. Og det at man ikke har gjort nok overfor nærområdene, og dette ikke bare Europas problem. Og når vi snakker om Europa, by the way, da må Norge inkluderes i det. Men altså USA, Gulfstatene, det mange andre som hører med på å skape ustabilitet her. Så det det første. Og så jo, jeg tror det allment enige om at disse utfordringene, særlig rundt migrasjon, de har, for det første, de kommer til å være langsiktige. For det andre, gode løsninger på disse krever europeiske løsninger. Det tror jeg alle enige. Men så at vi ser fremveksten av nasjonale løsninger fordi at de europeiske ikke kommer på plass. Ja, du må bare skille mellom hva vi ønsker og hva vi klarer å få til. For jeg oppfatter at det ikke så mange egentlig som ønsker det noen politikere i Ungarn og noen andre steder som ønsker rene nasjonale løsninger, men selv ikke i Ungarn ville man ønske det. Ja, så alle ønsker egentlig europeiske løsninger, men i fravær at man får til det, så velger man nasjonale som en forsikring. Så det en veldig viktig ting, og det går midt inn i debatten din også, så derfor oppfatter jeg ikke at vi står ved en sånn korsvei i forhold til å velge mellom en global village eller nasjonalstaten. Vi må se hvordan lager vi best mulig i Europa. Og så det andre spørsmålet ditt om sikkerhet og velferd. Det tenker jeg er et viktig spørsmål. Altså hvordan, og det i forlengelse av det Janne tok opp om hvem som finansierer europeisk sikkerhet. Det NATO og USA som i stor grad har betalt for det, og USA har etterspurt at Europa skal være mer villig til å betale for egen sikkerhet. Og så langt de siste par årene, eller 10 årene, så har Europa kuttet sine utgifter til forsvar og sikkerhet. Og for egen del i Norge så har vi bruker statsbudsjett på ca. 1250 milliarder kroner, og vi bruker, hvis du tar sammen Forsvarsdepartementet, Justisdepartementet, Utenriksdepartementet, så bruker vi ca. 80 milliarder på det. Så vi bruker resten på ulike velferdstiltak. Og hvis vi lever i en verden der vi tror det mer usikkerhet, så er spørsmålet, har vi denne balansen riktig? Jeg tror at vi må kanskje se på den balansen mellom sikkerhet og velferd. Ikke fordi det noen motsetning mellom sikkerhet og velferd, men hvordan skal vi lage sikker velferd?
Men velferdsstaten, den liker jo sosialdemokratiet til eierskap til, og du mener også å se at det som skjer i Europa I dag, og som en utfordring, at sosialdemokratiene og sosialdemokratiske partier ferdig med å forvitre, og at det blir en utfordring for å opprettholde et visst velferdsnivå. Ja, altså, grunnen til at jeg sier det fordi at når vi snakker om demokrati, så ikke demokrati bare at noen har en røst eller en stemmeseddel. Det mange ting som skal til for å få demokrati å fungere. En av disse politiske parti. Politiske parti mye viktigere for demokrati enn mange later til å tro. Og det vi ser I Europa I dag en fragment polarisering, fremvekst av fløyparti, men også fremvekst av store bevegelser som ikke å forstå som politiske parti, mens politiske parti svekkes. Og dette kommer til å, hvis dette fortsetter, til å ha store virkninger og transformere hvordan vi tenker om demokrati. I og for seg det samme som foregår I USA. Og hvorfor rammer dette sosialdemokraterne særlig? Og fordi jeg tror, for det første så sosialdemokratiske partier I Europa ikke har klart å føre en alternativ politikk rundt austerity. Så de har mistet mange velgere på det. Og det andre at migrasjonskrisen gjør også at de sliter mellom solidaritet og velferdsbeskyttelse på andre siden. Så FRP og Arbeiderpartiet kan du på en måte si? Ja, og det tredje biten, altså, som men det har vært mer en varig ting, at forbindelsen mellom sosialdemokrati og fagbevegelse og sånne ting, blitt mye svakere. Så, sånn sett så sosialdemokratiske parti I Europa en veldig presset situasjon rundt dette. De skal på en måte både vise solidaritet, men samtidig trekke grenser rundt. Velferdsordninger. Og dette tror jeg en av bakgrunnen til at det litt, altså, sette litt, at Jonas Gahr Støre blir kritisert for å være tvetydig, tror jeg ikke tilfeldig. For han og I sosialdemokratiske partier I alle europeiske land, så voldsomt sprik I velgemassen mellom de som heller mot nasjonale løsninger, eller de som heller mot internasjonal solidaritet. Så uansett hva man sier, så taper man velgere begge veier. Ja. Men alle ser jo ut til å ha blitt helt forelsket I Piketty, I hvert fall I sosialdemokratiet rundt omkring I Europa. Men hvorfor det ingen som klarer å bruke hans teorier til å for eksempel redistribuere verdier eller nå snakker jeg engelsk nesten her, altså for omfordele midlene og verdiene våre. Dette mener jeg, det jeg uenig I. Altså stater har en fantastisk evne til å beskatte oss. og du ser... Jo, men forskjellen øker da, det som poenget, ikke sant? Og de blir varige I vår tid. Ja, altså... Ja, det globalisering knart, det en bit av det. Men jeg ville altså sagt at ikke glem... Altså, ikke undervurdere statenes og finansdepartements evne til å komme etter deg. Jo, men dette jo kjempeinteressant, for det kommer jo rett inn I det globaliserte arbeidsliv. Og det globalisert makten som ligger I kapitaleierne. Globaliseringen har jo favorisert kapitaleierne I så stor grad, og det indre marked. Du kan, ikke sant, skal Ryanair være på ryggen, eller skal de ikke? Og så kommer Trine Skei Grande og sier, ja, bare good riddance, det kjempebra hvis dere drar, for det så dårlige arbeidsgiver. Og så kommer disse som jobber for Ryanair og sier, jasså, ikke sant, du sitter der trygt og har god inntekt. Og det illustrerer jo denne, at den globale arbeidsgiver, investor, kan jo gå globalt. Arbeidskraften kan neppe gjøre det. Og så får man I tillegg en type fattig migrant, liten utdannelse, lavstatusjobber, som også da som mange I nasjonalstatene vil ha. Sant? Vi har jo nå en rekordhøy arbeidsledighet, I hvert fall på de siste år her I Norge. Men tror du at vi må leve med flere som har lavstatusjobb, at vi har større inntektsforskjell I fremtiden, dersom vi skulle få alle, altså hvis vi skal gi alle jobb da, når vi blir så mange som vi blir? Tror du det? Det kan ikke jeg svare på, men jeg vil bare illustrere poenget. Du spurte om Piketty og LO og så videre. Det jo LO som da helt predikabelt må ta opp denne problemstillingen nå, om hvor langt skal man gå ned I rettigheter for arbeidstagere. Så ikke sant, globaliseringen og migrasjonen som en del av globaliseringen slår jo inn mot det som har vært mot makten, nemlig organisert arbeidsliv på nasjonalt nivå. Paul? Ja, hvis jeg kan følge på det, for der synes jeg vi inne på en interessant del av debatten.
fordi at vi lever i en globalisert verden med de utfordringene som du skisserer. Og da synes jeg kanskje det på sin plass å se litt på de løsningene som faktisk EU-samarbeidet står for, når vi ser på hva en dansk, altså Margrethe Vestager, som nå helten i, ikke bare i EU, men i Europa, fordi hun har turt å gå opp mot Gazprom, mot Google, mot Facebook, at hun tør å sette krav bak det som ble lansert i forrige måned, nemlig at man skal tette disse skattehullene i den europeiske, som ble nevnt av Halvor Kjønn også. Slik at det veldig mye som skjer på det området, og du nevnte Piketty. Hva var det som skjedde i går? Jeg vet ikke om noen av dere så på Dagsrevyen i går. Så vi den greske, og det noen som står for en skrikholdning til EU, så det jo Yanis Varoufakis, den greske finansministeren. Han lanserte i går en bevegelse som på europeisk nivå, støttet av Piketty, som ønsker å demokratisere, som ønsker å intensifisere det europeiske samarbeidet. Og da var ikke løsningen å gå tilbake til nasjonalstaten, Halvor Kjønn. Det var ikke sett opp barrierene, men det var å skape egne institusjoner for de som landene som i eurosamarbeidet, for eksempel. Og skyve hele denne økonomiske politikken enda nærmere og få felles skatteordninger for multinasjonale selskaper. Et veldig, ikke urelevant, irrelevant problemstilling. Slik at det skjer veldig mye i Europa i dag. Det skjer veldig mye. Alle disse krisene som vi bakste med gjør at ting settes i gang. Og jeg hadde ønsket at vi fikk en diskusjon om de nye initiativene som presses frem nå i lys av disse krisene. Men som jeg har forstått det, så vel ikke det initiativet der først og fremst fra EU, men fra OECD. Og det som du var inne på også, Kjetil Jakobsen, var jo at først når USA tar tak i problemstillingene, så får du opp hele korrupsjonsskandalen i FIFA for eksempel, mens fotball i utgangspunktet en europeisk sport. Så det noe med det europeiske selvbildet her? Vi i stand til å se oss som et fellesskap og en global aktør? Eller vi fortsatt i vår sånn mentale bilde av Europa en ansamling av av en nasjonalstat, og derfor sliter vi litt også med å få til disse felles løsningene. Ja, altså, EU jo ikke en politikk, sant? Det jo en organisasjon, og en organisasjon som så demokratisk og så sosial som på en måte demokratiet klarer å gjøre den. Og her jo da det triste faktum at de siste par tiårene så har ikke de europeiske partiene, og heller ikke sosialdemokratiet, som har i lange perioder vært veldig sterkt i EU-landene, klart å gjennomføre noe skikkelig sosial politikk. Altså man har vært lite effektiv når det gjelder å bekjempe skatteparadisene. Altså noen av dem ligger jo i EU, altså, Luxemburg og Kypros. Og man evner, som du sier Elisabeth, ikke å opptre som global aktør. Og USA jo faktisk flinkere enn EUs institusjoner til å bekjempe skatteparadisene og liksom bidra til å gjøre det lettere for staten å få til en ordentlig beskattning. Her ble det veldig engasjement. Dette synliggjør jo litt av problemet. Altså, på ene siden, du etterspørrer på en måte en europeisk sosialpolitikk. Sånn som du sier da. Ja. Hvorfor lager ikke EU en sånn sosial? Ja, men det ingen demokratisk grunnlag for det. EU får gjøre det. Nei. Og det finnes ikke. Hvis du leser hvilken som helst traktat i EU, sosial og velferdspolitikk skal ikke være en del av EUs politikk. Medlemsstater har holdt knallhardt fast på det. Dette holder vi til vår egen. Vi skal ikke ha noe EU-innblanding i dette. Det er jo det som er opp. Dette er spenningen. Dette akkurat dette i den europeiske debatten. Voldsomme forventninger at EU skal levere velferdsgoder, mer solidaritet, gjeldssanering, trygge forsvar, trygge yttergrenser. Men så har ikke EU kapasitet til å møte alle disse store forventningene. Ja. Men samtidig så har medlemsstatene blitt tappet litt for sin evne, fordi at de vevd inn i dette fellesskapet. Så sånn sett så står EU litt i spagaten, både EU, men også medlemsstatene, i spagaten, med at begge to har utarmet seg litt. Og da er jo sånn som Kjønn sa, da er alternativene er jo i en sånn ren idealforstand
Jeg vil si enten gå I retning av mer europeisk integrasjon, lage europeisk forente stater, eller nasjonalisere. Men dette jo ytterpunkt. Det jo spørsmål om å finne en eller annen balanse, flytte noe litt her, noe litt der. Og denne balansen, si, hvis du ser på om et par dager, så kommer EU til å legge frem EUs energiunion. Planer og vinterpakket om det. En voldsomt ambisjøs prosjekt for å integrere europeisk energimarked. Har aldri lyktes med dette frem til nå. Nå kommer de til å lykkes med det. Hvis du ser på finanskrisen, noen av dere var sikkert I Hellas I sommer. Om noen var bekymret, finnes det valuta I minibankene I august? Ja, det ikke mer enn 5 måneder siden, 6 måneder siden, så trodde man ikke at det fantes euro. Det finnes fortsatt. Og siden 2008 så har jeg gjort masse tiltak for å styrke banksystemet og finanssektoren I EU. Fortsatt ikke løst problemene, masse problemer igjen. Men også der har jeg gjort mye. Ta på sanksjon og russ utenrikspolitikk. Jeg tror ikke engang Putin trodde at EU kom til å bli enige om sanksjoner mot Russland. Det har de gjort. Ja, jeg skal bare også si, se på noen av disse løsningene som gjelder på migrasjonssaken. Det konkrete forslag på bordet I dag om en felles europeisk yttergrensekontroll, felles europeisk kystvakt og sånne ting. Jeg vil si, det I hvert fall 50% sjanse for at dette kommer til å bli gjennomført. Ja, dette jo... Veldig, veldig interessant, fordi det jo et sånn symbiotisk forhold der ikke enten du nasjonalstat, eller så det EU som løser det. Det jo på en måte et samboerskap her som veldig pragmatisk og som fungerer dag til dag politikk. Og man kan si at overnasjonaliteten I EU størst på jussen. Det domstolen I Luxemburg som ingen har hørt om omtrent. Bare hørt om, men ikke vet om. 16 000 mennesker jobber inne I 2 store stygge bygninger I Luxemburg, skatteparadiset. Der bestemmes jo norsk politikk. Ikke sant? Der kommer jo avgjørelse etter avgjørelse som vi altså legger oss inn under I den norske jussen. Men altså når det krisen, altså dette går fordi det har en type rasjonalitet I seg. Det leverer noen beslutninger. Det på en måte det vi kaller good weather politics, når ikke det store kriser. Nå det en tid hvor det store kriser. Og da kommer det den type diskusjoner som britene har akkurat nå. Kan vi, ikke sant, vi vil ta tilbake makt hvis dette... ikke fungerer hvis man ikke har ikke sant? Dette ekstraordinære tider og britene vil jo da si at til syvende og sist når folk opprørt så det eneste stedet hvor det demokrati, nasjonalstaten og kanskje på lokalt nivå sånn at ikke sant? Det ikke snakk om en på en måte eller man kan si integrasjonen som går man kan si som et isfjell du ser toppen, det krisetidene da ser du at det noe der 90% av beslutninger det under 90% av isfjellet under vann, du ser det ikke det dag til dag beslutningskverner kan man si, som vokst frem og internasjonale organisasjoner de forsvinner jo ikke hvis noen kan nevne meg, jeg kan tenke 2 internasjonale organisasjoner 3 som forsvunnet som jeg vet om Det ene Folkeforbundet, det gikk altså bare ut I historiens mørke på grunn av 2. verdenskrig. Så har vi Vestunionen, den ble absorbert I EU, og så har vi Varsava-pakten. Men om EU da, EU kommer til... Efter nesten forsvunnet. Ja, finnes. Så ikke sant, du vil ha marginalisering og da mindre marginalisering. Så jeg vil si at EU fremover vil være mer intergovernmental, mellomstatlig, à la britisk og nordisk modell. Og man vil ha mer kontrollmekanismer. Britene har nå fått en slags deal om at parlamentet deres kan stoppe EU-vedtak. Men hvis sikkerhetsproblematikk, migrasjonsproblematikk, hvis dette løses og gjentrer I bakgrunnen, så vil man jo få mye mer effektivitet ut av å ha et overnasjonalt system. Så da vil EU igjen spille mye mer rolle. Ja, jeg må bare si, Jan, at jeg tror du tar feil, fordi at de problemstillingene som vokser seg frem på de viktige samfunnsområdene våre, altså vi har snakket mye om migrasjon, men vi har ikke snakket om klima, vi har ikke snakket om luftforurensingen I Oslo, vi har ikke snakket om de mange nære problemene, som OECD, som du nevnte, Elisabeth,
som ikke, altså OECD, FN, we couldn't live without them, men de har jo ingen gjennomføringskraft. De har jo ingen gjennomføringsevne, de har jo ingen sanksjoner. Det ganske morsomt. Jeg vet ikke om dere vet at EFTA-domstolen, hvem har hørt om EU-domstolen, hvem har hørt om EFTA-domstolen, de dømte Norge for å ikke ha gjennomført luftkvalitetsdirektivet. Og det gjelder jo særlig Oslo, men også I Bergen. Og det var noen som fortalte meg at I byrådet I Oslo så lo de. De lo. Hva skal vi med det? Hva skal vi med en dom I EFTA-domstolen? Ja, vet dere, en EU-domstol har anledning til å ilegge bøter og straffe medlemslandene. Slik at når EU-samarbeidet har kommet frem til en omforent løsning, på basis, ikke av mellomstatlig, men på basis av et kvalifisert flertall, ja, så har de et domstolssystem som kan sørge for at sanksjonene blir etterlevet. En slik rolle har ikke vår EFTA-domstol, så vi har en mye, egentlig en mye dårligere deal. Så de problemstillingene som vi står overfor, de må løses på bakken av nasjonalstatene, men ut fra et samarbeid som har tenner og som overnasjonalt. Ja, med fare for at det litt kjedelig, for forsøker å rydde på noen ting. Da. Altså, når vi snakker om overnasjonalitet, så tror jeg nyttig å skille mellom, på ene siden, at man fatter beslutninger med flertall, der eller kvalifisert flertall, der statene avgir sin vetorett. Det andre å ha mekanismer som sikrer at de avtalene vi har inngått, uavhengig om det med enstemmighet eller ikke, har kraft til å bli gjennomført. Sant? Og da blir dette med rettsregime. Og det vi tipper, det Janne enig I, altså at for at internasjonalt samarbeid, som sannsynligvis uansett kommer til å bli viktigere og viktigere, for at det skal ha forutberegnelighet, så lever vi en tid med rettsliggjøring. Det vanskelig å tenke seg, selvsagt det blir grenser på hvor den kommer til å gå hen, men at den type ordninger kommer til å være der. Fordi at hvis ikke, så blir det vanskelig å få troverdighet til internasjonale avtaler og internasjonalt samarbeid. Og derfor så tror jeg det EU-samarbeid ganske unikt, da. Og det gjør at det mye mer robust også, til å håndtere noen av disse krisene. Men her vi litt uenighet, for du har et litt annet synspunkt på Strasbourg. Man kan jo si at folkeretten, det jo I Norge liksom et gudssubstitutt. Ja. Ikke sant? Folkeretten, det jo, hvis du sier folkeretten da, det fantastisk godt. Det folkestyre. Ja, og en definisjon av folkerett, det forhandlet makt. Alternativ voldelig konflikt. Altså forhandlet makt, så det folkerett jo realpolitikk I veldig stor grad. Og rettsliggjøringen som du snakker om, det jo disse overnasjonale domstolene som da egentlig stort sett Europa, Strasbourg-domstolen, Europa-domstolen, ICC som internasjonal straffedomstolen, den jo ikke global, for de stormaktene ikke signatarer til den, så de ikke med på den, heller ikke USA. Så altså dette med at vi, når vi ikke har sikkerhetsproblemer mellom oss som land, Europa, vi kaller det et sikkerhetsfellesskap, og EU fikk jo Nobelprisen for det, nettopp for det, og det en dyp fred mellom europeiske land, det muliggjør en rettsorden som blir mer og mer felles. Og det jo på en måte den gamle kongstanken til alle folkerettsjurister også, at man skal komme I den, det liksom, den store ideen I internasjonal politikk, gå fra krig til en rettsorden. Og der Europa unikt, og Europa jo da på en måte modellen, samtidig som nå vi unike, men vi også unntaket I stadig større grad. Og man kan si en sånn fiffig ting med dette jo at selvfølgelig jussen så viktig. Putin snakker jo bare om folkerett. Ikke sant? Så han veldig opptatt av folkerett, FNs sikkerhetsråd, hvem som bryter folkerett når de bruker militærmakt. Jeg sitter og leser et manus vi skal levere til Palgrave I morgen, om russiske normforståelse på juss og etikk og religion og så videre. Og det jo så viktig da å kunne si at jeg har folkeretten på min side. Men det vil altså både Putin og Obama og, ikke sant? Altså, poenget at jussen spiller en stor rolle fordi folkeretten har denne normative status. Man ønsker
og handle riktig ut fra juss, og derved ofte ut fra det man kan kalle etikk. Men det betyr ikke at det noe objektive svar, ikke sant? Nei, nettopp. Interesser kan ofte legitimeres juridisk, ja. Det jeg vil si. Og her du kritisk, ikke sant, til at Strasbourg-domstolen nesten utøver politikk, mener du, eller fortolker politikk når de lager lover, uten at de demokratisk valgt? Ja, der har du jo en, til og med en metode som juristene kaller dynamisk, og det å tolke menneskerettighetene, dette Strasbourg-domstolen, ut fra politisk utvikling. Og da kan man si at det jo, ja, det høres rimelig ut, samtidig som da spørsmålet blir hva forskjell på juss og politikk. Men dette får jo direkte anvendelse, for eksempel ved man ikke kan sende hjem barn, for eksempel, som har oppholdt seg her lenge. Altså i migrasjonssammenheng så vil dette få konsekvenser nå som året går antageligvis. Ja, så jeg tror når vi snakker om nasjonal suverenitet i dag, så jo det et spørsmål om suverenitet, makt, til å gjøre ting gjennom demokratiske kanaler i et land versus internasjonale rettsforpliktelser, menneskerettighetsforpliktelser. Og der vil det jo være, der ser vi jo veldig mange konflikter, og vi får jo typisk sånne debatter som nå om flyktningekonvensjonen, definisjon av en flyktning, rettsorden i forhold til flyktningkonvensjonen til andre menneskerettighetsinstrumenter og så videre. Så kanskje hovedpoenget vel å erkjenne at juss, inkludert tolkning av menneskerettigheter, ingen objektiv vitenskap, og at folkerett i all forstand henger tett sammen med makt, med realpolitikk. Og det tredje, at menneskerettighetene kommet for å bli i den forstand at de vil være det man setter som standard for, som minimumstandard for behandling av mennesker. Da. Men ser da her at jussen da den som griper inn og bestemmer kamp som skal innenfor nasjonalstatens grenser, da, mens det egentlig var politikkens oppgave å bestemme det? Er det det som skjer? Ja, det jo ikke, det ikke et egentlig enten eller, for det ligger så mye politikk i justtolkningen. Og man kan si det verste, den yttergrensen jo, ytterskanten jo da en reduksjonisme hvor man sier at dette jo bare politikk. Det det jo ikke. Og det jo det som totalitære stater ofte vil si, at ytringsfrihet, eller sånn Liu Xiaobo ytringsfrihet, ja det kinesisk positiv lov som bestemmer hva det ja, ikke sant? Altså, dette jo det gamle synet på menneskerettighetserklæringen fra 48. De Sovjetunionen og satellittstatene sa jo nei til den erklæringen fordi at den var overnasjonal, over egen lov. Så det liksom en gammel problematikk. Men altså, det klart at disse juristene som ofte blir på en måte single issue interest advocate, som sier dette, jeg driver kun med, la oss si, flyktningerett, ingenting annet teller i min verden, de har heller ikke rett, for de vil ha den luksus å kunne liksom maksimere den ene menneskerettigheten og se bort fra alle de andre. Men altså at det vil være mer og mer konflikter her om hva rimelige tolkninger, og hvem skal foreta de tolkningene. For det ikke sånn at UNHCR liksom på en måte innsatt av Gud for å tolke disse spørsmålene. Nei, jeg kan vente lenger. Ja. Ja, altså, jeg jo enig i at, at folkerett handler veldig mye om interesser og makt, men det har jo en siviliserende effekt når makten må begrunne seg folkerettslig. Ikke sant? Altså, det har en siviliserende effekt selv på sånne skurker da, som Putin. Det er faktisk veldig viktig. Altså når det gjelder domstolene, så har man jo på den ene siden domstoler som knyttet opp mot FN-systemet, mot menneskerettigheter, og som jo har et, skal vi si, et demokratisk underskudd i en viss forstand. Og som ikke har noe liksom, egentlig sanksjoner, altså, man har ikke noe her bak seg, eller politi bak seg, ikke sant? Men likevel så har det en veldig stor tyngde, disse dommene. Altså, det, jeg mener,
havrettstribunalets vedtak blir stort sett fullt. Altså, det har veldig høye kostnader hvis du setter utover det. For eksempel da, og det er typisk at du kan bryte, altså staten er jo på en måte suveren, men den kan sette seg utover, men det har høye kostnader, altså det er bedre da det som du følger disse her. Når det gjelder EU-systemet, så er det jo situasjonen litt annen, for der har du jo sånn åpenlyst overnasjonal rett, ikke sant? Du har EU-rett som det dømmes etter i EU-domstolen i Luxemburg, og som Janne sier her, ikke sant? Der er det veldig mye makt som har med Norge å gjøre, og norsk virkelighet. Og da, for å ta det eksempelet, ikke sant? Der ser man jo de to store demokratiske problemene ved vår nåværende tilknytning til EU, og det ene er at man ikke får offentlighet rundt sånne utrolig viktige institusjoner som EU-domstolen, for oss viktige institusjoner, EØS-domstolen, etc. Og det andre er jo at både Rousseau og Kant og de store demokratiske tenkere vil si at det ligger en form for sånn et verdighetsproblem i det at man delegerer det som reelt sett er lovgivning til organer som man ikke er medlem i. Altså både altså Kant og Rousseau har på hver sin måte så sier de at liksom at individets verdighet knytter seg til det at du kan på en måte se deg selv som lovgiver, altså som deltaker i å gi de lovene du adlyder, du lever under, og den situasjonen er vi dessverre ikke i lenger i Norge. Altså halvparten av våre lover har sin kilde i EU. Ja, er det for dårlig offentlighet rundt avgjørelser og politiske diskusjoner i Europa, mener du? Det er det sikkert. Men altså, i realiteten så er alt dette tilgjengelig med et tasteklikk. Mm. Thomas Werme, som er journalist som sitter her, han er en av de få som dekker dette aktivt i Norge. Mange flere burde ha gjort det. Så det er jo latskap bare, at man ikke gjør det. Så norsk presse er lat? Ja, altså, ja. Veldig lat. Og lat, eller mange. Det mange i norsk presse er veldig lat og inkompetent. Og men det er alvorlig da, for det... Jeg mener inkompetent i å sette seg ned og forstå hva som ligger i domstolen og beslutningstaket. Det må jeg si. Men så, altså, for poenget er at du kan ikke forstå EU uten å forstå som et rettslig fellesskap. Det går ikke an. Og vi snakker nå om, og du ser det hver dag i avisene, at man snakker om EU som det er forhandlinger mellom stater, og der du alt kan kjøpes og selges. Det er ikke det. Og Janne viste UK denne diskusjonen. Det er ganske fiffig. Hvis du går ned og leser og ser den avtalen som ligger på bordet som Trump driver med, og skal diskuteres neste uke, hva er konkrete utfallet som ligger der? Jo, da sier EU, vi kan endre to direktiv. Det ene direktivet om tredjelands innvandrere til EU, og det er et direktiv om velferdsskyttelser. Det hele UK-diskusjonen er redusert ned. Du endrer to direktiv og forordninger ut av 12.000 eller 20.000 i EU. Så du må se, det er dette som er kjernen med EU. Transcendere politikk og diplomati og erstatte med rettslig politisk samarbeid og forvaltning på en måte på en god skikk. Om det fungerer, det er ulike syn på, men hvis du skal forstå det, så må du forstå det sånn. Ja. Men, veldig, veldig raskt til Ulf, fordi at stakkars norske journalister, det er ikke så lett da. Det er 120 tyske journalister i Brussel, og det er 25 danske. Hvem er det de skriver om, hvem er det de får informasjon om, hvem er det de får lekkasje fra? Jo, det er jo deres egne nasjonale politikere. Enten det er i parlamentet, eller i ministerrådet, eller i kommisjonen. Altså, det har vært et lite sånn bluss, og vi er veldig glad, vi som bor selv i Brussel, fordi at Jens Stoltenberg har kommet til byen. Wow! Men det er kjempebra. Og vi trenger mye fokus på NATO, og vi trenger mye at NATO blir dekket. Men det er rett og slett fordi at nå har vi en nordmann. Vi har han der, og vi kan snakke med han. Han har et apparat rundt seg, ikke sant? Nasjonalstatens viktighet. Så det er, ja, riktig. Så det er egentlig, dette må jo vi få frem. At det er jo fordi at vi ikke har den politiske deltakelsen, at vi har et utrolig handicap, som ikke er bare på selve politikkinnhold, men alt som er rundt politikk, og er viktig i det offentlige samfunnsdebatten. Så jeg synes at Thomas er glimrende kjempefling, og Eva satt der nede, hun fikk jo Europabevegelsens årspris.
men mange norske journalister gjør en veldig god jobb, men det er rett og slett umulig å lage god EU-journalistikk når du ikke har noe til stede. Men et tema som jeg synes er underdekt, det er nemlig det som du har vært litt opptatt av, Janne, øst-vest-problematikk. For vi har fått en ny sånn øst-vest-problematikk innenfor Europa nå i siste, der du har Polen, som er et veldig stort land og sterkt land, som allierer seg nettopp med England og kanskje også Frankrike, ikke sant? At du ser en sånn nye allianser internt i EU. Og her har du vel også en sånn nasjonalismefaktor inn i det store nasjonalistiske parti i disse landene her. Ja. Hva trussel utgjør der? Ja, trussel, det var et lade spørsmål da. Jeg vil jo si at hvis vi tenker på disse landene som jeg kalte tidligere satellittstater, og det var jo, en satellittstat er jo ikke noe uavhengig stat, ikke noe pent ord. Det betyr jo at du er en klientstat, et underbruk. Disse landene som vi ofte hører som Visegrad 4, de fire landene, Tjekkia, Slovakia, Polen, Ungarn, noen ganger med litt flere lenger syd, de har jo vært sovjetsatellitter da, i hele den kalde krigen. Nå blir de da endelig fri 1990. Hva gjør da et land? Hva gjorde Norge rundt 1905 og litt før 1905? Jo, man bygger opp og er veldig glad for å kunne være et selvstendig land med en egen nasjon, nasjonal historie. Man bygger sin nasjonalstat. Det Bjørnson holdt på med og en rekke andre nasjonsbygger i Norge, det gjør selvfølgelig landene i Sentraleuropa. Og de har jo, så vi kan jo ikke kritisere dem for å gjøre akkurat det vi gjorde da vi ble en nasjonalstat. Og det er jo ikke en sånn direktiv, det er en prosess hvor man får lov å oppdage sin nasjonale historie, sitt språk, og så videre. Og da er jo dette å være herre i eget hus noe stort og viktig. Og da er det jo klart at man hegner om den nasjonale bevisstheten og denne friheten man har fått. Så jeg synes at veldig ofte er kritikken veldig lettvint av disse landene, fordi det er jammen meg ikke lett å bygge noe opp av en sånn ruin som denne kommunismen har vært, hvor man ikke fikk lov å utøve religion, ikke lov å ha noe som helst av nasjonal kultur egentlig. Og så får man selvfølgelig denne enorme forventninger ved å komme inn i EU, som ikke blir innfridd fordi forventningen var alt for høy. Økonomisk sett er det tøft. Man har ikke den gamle kommunistiske ordningen hvor alle hadde jobb og hadde en viss inntekt. Det er liberalisme som gjelder, markedsliberalisme. Og så kommer da migrasjonsproblematikk som et ytre sjokk. Og det er jo et ytre sjokk på alle landene som er i EU. Og det disse landene nå ikke finner seg i, er å bli dirigert fra Brussel. Og det tror jeg har veldig mye sånn selvråderett reaksjon bak seg. Justice and Home Affairs, som er innenrikspolitikken, som er politi, asyl, all denne politikken som egentlig gjelder rettigheter til å komme inn i et land, etterretning og så videre. Den politikken har vært mellomstatlig, nasjonal suverenitet, og er det jo delvis enda, selv om EUs Lisboa-traktat nå gir flertallsvotering også på disse feltene. Men altså, det er ikke veldig klokt av EU da, å tvinge gjennom flertallsvedtak på dette feltet. Så jeg tror vi vil se nå en veldig, altså at land, før var det jo på en måte Tyskland betalte og Tyskland bestemte. Nå kan Tyskland fremdeles betale, men kan ikke med legitimitet bestemme på migrasjonsfeltet. Så jeg tror at disse landene, sammen med britene, dansker som er utenfor Schengen, eller danskene er med i Schengen, men de er ikke med i hele grenseregimet, jeg tror man, hvis EU skal ha legitimitet, altså aksept, fremover, så vil det være mye mer mellomstatlig, fordi det er ikke
sant? Man tvang nå denne kvotepolitikken på østeuropeerne. Det skjer egentlig ingenting I kjølvannet av det annet enn at det blir et illegitimt oppfattet som illegitimt. Men det jo også veldig frem til her, Ulf, jeg vet om du det du skulle si, men det at disse landene her også har veldig sterke nasjonalistiske partier, rett og slett, ikke sant? Og du har også I Storbritannia fremvokst av islamistiske grupperinger. Og det slik at disse her, det sånn som Jakobsen innleder med å si at dette her egentlig bare et uttrykk for et følelse av et utenforskap og et forsøk på liksom å fange et meningsfellesskap som gir mer betydning, eller det en større trussel enn som så? Hvor farlig den nasjonalismen som vi ser vokse frem? Det vanskelig å si. Altså, det en tillitskrise I Europa. Og litt av problemet, hvilke effekter har dette? Det har store effekter. En av de, det ikke sånn at EU så udemokratisk. Problemet at EU litt for demokratisk. Ja, så hun klarer ikke å fatte beslutninger. Så det at ett eller to land ikke med, det stopper alle mulige beslutninger. Det jo det som egentlig tilfellet. Så nå står man I en situasjon der man på ene siden har en beslutningskrise, man har en gjennomføringskrise, og man har en tillitskrise. Og mistilliten er stor til EU, men også stor til nasjonale myndigheter. Så derfor så mener jeg at EU, vi har snakket nå om EU, at det mange ting som trenger europeiske løsninger. Men jeg trodde egentlig debatten skulle handle om hvorfor Europa ikke klarer å få til mer felles løsninger. Mm. Og jeg tror ikke alternativ, for det, nå tiden løper ut, så jeg kan bare si hva jeg mener, som litt viktig å få med seg. Jeg tror ikke alternativet til det EU vi har I dag, det ikke nasjonalstaten. Men det som interessant å tenke på jo hva som vil være det alternativet til det EU vi har I dag, hvis dette ikke funker. Og det ene jo da å få et sånn kjerne-Europa. De gamle seks landene, de møttes I går, utenriksministeren fra de seks gamle EU-landene, for å si, ok, space ut en kurs, for å holde kjernen av Europa sammen. Det andre jo at stormaktene bestemmer mer selv, og det oppfatter jeg litt av det du sier. Mellomstatlig, og det I realiteten kommer til å bety at det blir et Tysklandsdominert Europa, enda mer enn før, med sikkert mer støy. Og det tredje å tenke seg at mye mer komplekse overlapp da, mellom på en måte et felles indre marked på noen ting, mens utenrikspolitikk I koalisjoner av noen andre, og mange typer overlappende fellesskap, som gjør det litt mindre gjennomsiktig og litt mer uklart hva det for noe. Men at Europa som på en måte som konstruksjon, som integrasjon, som samfunn og økonomier som og teknologier som vevd sammen, liksom forvitre og nasjonaliseres, det tror jeg ikke noe på. Jeg tror bare, dette nye initiativet kalte Tom Kristiansen på Dagsrevyen I går for nok en prateklubb. Ikke sant? Og NRK en viktig premissleverandør for norsk offentlig debatt. Der har vi et problem, altså. Hvis vi tror at det nye initiativet som kommer nå bare nok en prateklubb, så har vi virkelig et problem. Fordi, kjære Janne, jeg tror at vi skal ikke undervurdere den rollen som EU-samarbeidet. Og de initiativene fra Brussel og overfor de landene som bryter de tre København-kriteriene, altså demokrati, menneskerettigheter og markedsøkonomi, når de bryter dette, at EU går ganske klart inn. Og ja, det utilfredsstillende, Ulf, du har helt rett I det. EU blir ikke enig, men de sender sterke signaler, som sender viktige signaler I debatt I samfunn som ikke har den demokratiske belasten som vi har. Og det skal vi ikke undervurdere, og det tror jeg veldig viktig for disse landene, og derfor at det bra at EU tar tak I disse landenes manglende evne til å dele våre demokratiske verdier, men også dele vårt ansvar for å ta av denne byrden med fordeling av migrasjon. Det har vært veldig få spørsmål fra salen, så derfor det tas som en kompliment, eller ja, det kan være godt å tolke det sånn. Men her vi et. Ja, det egentlig ikke et spørsmål, men kanskje et liten tilleggskommentar. Vær så god. Og det går på at man sier hvorfor klarer ikke EU... Kan du høre noe? Ja. Hvorfor klarer ikke EU mer å gjennomføre mer overfor de enkelte stater? En ting som ikke blitt nevnt her, det jo faktisk innen det finansielle området. Noe av det viktigste jo stabile finansielle markeder, og vi så under den siste krisen hvordan de enkelte landene var seg selv nok. De reddet, Dette må bli kort, altså. Ja, unnskyld, reddet egne institusjoner. Etter det så har man opprettet disse overnasjonale tilsynene innen de tre områdene. De har
direkte sanksjonsmuligheter overfor de enkelte lands institusjoner, og det har ført til at vi må ha en ny avstemning I Stortinget I Norge for å gjennomføre dette. Dette viktig. Der har du fått I noe. Absolutt. Det et spørsmål, så kan jeg ta det. Hvis ikke, så innlegg blir nå stoppet. Vi kan si mye om journalister, men de har en redaksjon som skal prøve å rette seg mot hva folk tror de kanskje vil lese. Og det Snåsamannen mer interessant enn Luxemburg. Har vi et demokrati som har den ballasten du snakker om, Paul? Som I stand til å ta inn over seg det som betyr I alle fall noe for landet vårt, og ikke bare nesa vår. Takk. Ja, det media som jeg oppfatter det du spør om, det media som det en, rett og slett en barriere mot at demokratiet fungerer så godt som det burde? Ja, altså, ja, selvfølgelig media spiller en enorm rolle, men vi kan ikke gi media skylden, for media en aktør I en samfunnsdebatt. Og vi har et handicap. Altså, vi en enarmet banditt I EU-sammenheng, ikke sant? Vi avrunder her. Vi ser ut til å være enige om at overnasjonalitet det kommet for å bli. Men den neste debatten I denne serien skal handle om nasjonale strateger, om de fortsatt finnes. Kåre Willoch kommer, Kristin Clemet, Siri Hatlen, Dag Inge Fjelstad og Mimir Kristiansson skal diskutere dette 20. april hos Deloitte. Jeg vil da avslutte med der jeg begynte, med Frank Underwood. Som dere vet, så sa han at det eneste som viktig makt, penger og sex. Og så tror jeg det egentlig var Foucault han refererte til da han sa at «A great man once said everything is about sex, except sex. Sex is about power». Og Foucault var opptatt av hvordan makt kontrollerte nemlig seksualiteten I samfunnet, og den som har lyst til å reflektere mer over det, kan nå se utstillingen her på Munch-museet. Mapplethorpe plus Munch. Og den gratis inngang for alle som har deltatt på debatten. Så vær så god, og takk for oss.